da kommer hun sett deg inn I La Bohème, som du kjenner veldig godt, og skal være verdens deiligste dame. Ja. Så jeg husker en gang jeg sang La Bohème på turné med La Scala til Japan, I Japan med Mirella Freni som var Mimi og Eva Musetta og Carlos Kleiberg dirigerte, som har vært en av de største dirigentene I verden. Og når han startet den duetten, så så han på meg, og så begynte han. Berger, da får du den. Så det har noe å gjøre med å ha en dirigent også, for at det som skjører vanskelig, som skjønner hva det handler om, ikke sant? Ja. Det primadonna-behandling. Sånn det et menneskeskall, det handler om. Det var altså en mann, eller en mann som da forstod seg på det, og som visste på hvilken måte han skulle kommunisere, sånn at vedkommende at du kunne uttrykke meg maksimalt. Maksimalt. Ja. En ting som viktig for, jeg fortalte, du hørte slutten på det jeg sa, om dette med altså, opplevelsen av risiko, og det at det så mange som skal yte, og så stor maskineri som skal løpe sammen til et meningsfullt hele, for at du skal kunne få gjort ditt. Mm-hmm. Det jo en annen måte å ordne dette på, og det å hengi seg til overtro. Ja, og tro og overtro. Ja. Både tro og overtro. Ok. Ja. Men du ganske overtroisk, kan du ikke? Alle sangere overtroiske, så vi har alle våre småting, og vi skal, den dagen man synger skal fungere akkurat sånn og sånn og sånn og sånn og sånn og sånn. Så jeg for eksempel kan aldri ha mann og sønn med meg når jeg skal synge operaforestillinger, for da blir jeg distrahert, og jeg må selvfølgelig med en snill mamma, det greier jeg ikke den dagen, det helt umulig. Så sønnen min har alltid sagt til meg, mor, når du synger så blir jeg en jævlig. Så jeg sier, ikke snakk med meg, eller han prøver å snakke til meg, og så sier jeg til mannen min, svar du, svar du. Jeg litt stille, kan ikke snakke og kan ikke slites det. Det litt sant, altså, alt det der litt sant, dessverre. Man må ha en enorm konsentrasjon, og så går man litt rundt med en sånn småting som man skal ha på seg. Og, ja, hva da, for eksempel? For eksempel i Italia det veldig moderne, moderne sier det en tradisjon, å ha et lite horn. Jeg vet ikke om dere har sett sånne små røde horn som ser ut som sånn paprika. De laget av korall, og det typisk brukt I Napoli og røde, de stedene der. Og jeg husker det var en intendant I operahuset I Napoli, som var veldig napolitansk. Og han hadde, innenfor jakken sin, så hadde han hengt opp liksom sånn 25 horn I forskjellige former med størrelser. Så gikk han til sangerne inn I garderoben og sa, Det altså I et nøtteskall primadonna-ledelse. Ja, det var ledelse, ja da. På en måte det så enkelt. Men det han da uttrykte var en respekt for hva utøverne mente de trengte. I stedet for å ha en nedlatende holdning til det, eller enda verre, I stedet for å være uoppmerksom på det, altså hvis du ikke vite om det, så hadde han tatt høyde for dette, og utstyrt seg deretter, og bød på det, og besørget at noe kunne skje. Du vet jo at Pavarotti hadde den samme skjerfe, dere har sett at han alltid hadde en skjerfe med seg, og hvis han ikke hadde det med seg, også under forestillingen han sunget med han, da hadde han det I lommen, så kunne han ikke synge på han. Så han mistet det en gang. Så han skrev på mailet til alle sammen det kom ut I avisen, at de som fant det skjerfe ga tilbake til han, de skulle få cirka 10.000 euro, og det ikke verst, altså, så han fikk nok ikke skjerfe. Ja. Vet vi at det var det faktiske skjerfe han fikk tilbake? Det håper det. Men hvor hornet ditt da? Hornet mitt, det har jeg gjemt under, så jeg kan ikke ta opp kjolen, vet du, så nei. Men jeg fortsetter med La Bohème, ja, så du får bare flytte deg, så kan jeg gjøre jobben min. Ja. Det utfordringen. Ja, seg I tide. Før så hørte dere Musetta, som var som alt seg sensuell, og skal være den kokette og levende kvinnelige figuren I opera. Og så har vi Mimi. Mimi den andre figuren som litt mer beskjeden og drømmende og syk, stakkars Mimi. Men akkurat I den første arien her så vet hun ikke at hun har lungebetennelse. Her forteller hun det til sin nye kjæreste som hun har nettopp truffet hvem hun og at hun bor I et loft og der det kaldt. Men når vårsolen kommer inn gjennom vinduene så varmer det hennes hjerte. Mi chiamo me
If you're cute.